Så kanskje skal det være lørdagens typisk sted av vandre strikk. Har du vært med en musikal før? Ja, det har jeg. Min første musikaljobb var faktisk akkurat her på denne scenen. Det var i 2006. Da fikk jeg tilbud om å ta over en rolle i West Side Story. Da spilte jeg Bernardo, som lederen til Sharks. Da. Det var jo min store... Og så der det startet for meg i teaterverdenen, i hvert fall. Da. Når var det her? 2006. Det var rett etter dansefeber. Mm. Så det var jo en veldig sånn spesiell greie for meg, skal jeg tørre å gjøre det her? At jeg er vant til å gjøre ting på dansegulvet, men nå begynner jeg å synge samtidig. Så skuespillet var veldig nytt for meg, men jeg er veldig glad for at jeg takket ja og tok den sjansen. Altså, ellers hadde jeg ikke vært der. Nei. Som du sa, du vant jo første sesong av Dansefeber. Hvordan var livet etter du vant? Nei, livet har jo tatt en 180 på meg, alt jeg sier. Ja. Rett før Dansefeber så har jeg også, jeg har jo danset 12 år og fikk et navn i dansemiljøet og spesielt i breakermiljøet da. Men jeg begynte å bli litt umotivert fordi det gikk jo ikke an å leve som danser i Norge. Og ting som familien sa begynte å gå inn på meg da, at ja, man må jo faktisk tjene til livets opphold og at dans er ikke noe man kan leve av. Så jeg var på vei til å slutte, men så jeg tok den siste sjansen, ok, jeg prøver nå, så vet jeg at jeg har prøvd alt. Ja. Og så gikk det som det gikk, og da har livet forandret seg helt. Mm. Så nå er det hele handlingen foregår på den teatern her. Ja. Hvordan er det i forhold til å se på en annen scene, helt vanlig flat scene? Du, det er en stor utfordring. Jeg husker første gang jeg så det, så fikk jeg en bakoversvei, så tenkte jeg, what the hell? Ja, for det er ikke så mye stunt, og det er ikke noe handstands og sånt. Det blir ikke noe handstands, det blir på en måte feil uttrykk i forhold til denne fortellingen. Ja, ja, ja. Men det er jo stunts, altså vi gjør jo noen ville nummer, hvor vi gjør det, ja. Hopper par trinn for langt med og sånne ting. Hei gud, jeg heter Grease! Hei, hei! Tusen takk. Ja, jo, spør meg. Jo, jeg kjenner deg litt fra før, ja. Vi var jo med på Grease Audition sammen, bare du endte opp som Sandy, så det sikkert mange som kjenner deg som Sandy. Men du er ikke Sandy i dag? Nei. Nei. Hvem er du i dag? Nå i dag, og en stund fremover, så heter jeg Anna, og spiller en ganske standhaftig liten 14-åring. Passer det bra, da? Ja. musikalen heter Spring Awakening. Ja. Hvordan tolker du selve musikalen? Hva handler den om, så føler du? Det handler jo om det å være ung, og det å vokse opp sånn ung. Og så at man på en måte, å være 14 i dag, 2009, er jo noe helt annet enn å være 14 på 1800-tallet. Ja. Men den med følelse og kropp, og det å... kanskje ikke helt forstå hva som skjer med kroppen, at hodet er kanskje et litt annet sted enn hvordan kroppen utvikler seg, da. Det tror jeg gjaldt da også. Vi prøver liksom å få det fram i forestillingen at ungdommer er generelt litt sånn på vei et sted, da. At vi prøver å vise det, og vi er liksom litt rare kostymer, og kanskje vi hjelper en trapp. Ja, en trapp, og at det er tungt, ikke sant? Vi har kjørt, vi har det der. Helvete skulle du korsettene, og ikke få puste, og det er litt sånn, jeg kan vise, liksom. Wow!
her strammes det inn. Så det, sånn at vi skal føle at vi på en måte, det akkurat som et skikkelig fengsel, altså. Ja. Det der med, vi har masse skjørt, og det liksom... Er det ikke varmt? Nei, det litt sånn deilig, da. Ja. Nå på den tiden her. Ja, ja, jeg gruer meg til en sånn nærmere mai og sånn, da. Ja. Sex. Ja, rett og slett. Lykta, følelser, kjærlighet, det er det. Ja. Hva skal jeg si? Jo. Som jeg sa, så har jo denne Oslo Nye Teater nå valgt å fokusere på klokkere. Nå i perioden før premieren. Hva tror du er grunnen til det? Vi snakket veldig mye om det når vi startet opp, at hvordan vi skulle nå frem til ungdom, spesielt liksom da, kanskje 14-17 da. Ja. Og jeg ikke noe sånn kjent for å drive med blogging og sånn, og jeg synes egentlig det litt sånn spesiell verden. Men det er utrolig mange som driver med det. Ja. Og du liksom, som har bare sånn sykt mange treff hver dag, eller hva det heter. Eller, ja, søk og sånn, ja, det helt sykt, og det finnes så mange av dem. Så vi har valgt å gå den veien, og vi har jo laget vår egen blogg også, som... Vi har ikke vært så veldig flink til å skrive der, men Espen for eksempel er veldig flink. Jeg tror han utnyttet muligheten til å egentlig skikkelig lage sin egen blogg, tror jeg. Sånn, ja, det er det. Ja. La meg ta et bilde, skal jeg skrive på bloggen. Det er sånn. Men vi håper at det treffer unge da. Jeg er også meget ung. Ja, du har det. Men du, før både Grease og før det her, hva er det du hadde rett med da? Jeg skjønner deg, liksom, jeg husker det her liksom, Bardar. Jeg gikk på Bardar etter videregående, og det er jo egentlig den utdannelsen jeg har hatt. Mm. Og så var det Grease, og så har jeg gjort mamma Mia et år. Og så er det her på Oslo Nye Teater. En siste ting, jeg har hørt rykter om at du og Espen har samme kjæreste. Abi, som roper på meg. Nei, vi har ikke det. Jeg har min egen kjæreste. Jeg heter Per. Eller Adil, hva synes du om Adil? Adil er veldig pen. Tusen takk. Der har vi Magnus. Hallo. Kul at dere kom, Adil. Ja, bare hyggelig. Det var kjempespennende. Så ses vi igjen.